comes Santa Claus, here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. Hei, velkommen til en helt ny vlogg. Jeg starter her på litt rart tidspunkt. Klokka er så mye som kort over 11. Jeg har bare gjort klar utstyret for i morgen. Det blir en ekstremt hektisk dag. Vi har skjut kvart over 10, kvart over 11 og 12 på tre ulike lokasjoner. Så det kan bli litt utfordrende, men vi gleder oss til å vise hva vi kan. Så jeg tenkte egentlig bare å starte den her kvelden før for å, ja, bare vise at vi må preppe litt og sånn, så nå er det vel egentlig bare å komme seg hjem, legge seg, så er det stå opp og fullt kjør. Så snakkes vi da. Ok, så jeg har stått opp, hevet på meg klærne, nå er jeg inn til byen og begynner på shoot 1. Så nå prepper vi for shoot. Hvor mange lys har du kjøpt? Han kjøpte 500 lys. Shoot 1 for i dag. Bilen er stoppet. Vi er klar. Er vi ikke det? Ja. Er det så jeg sa? Ja. Han sa så. Ok, så nå er vi ferdig med dagens tre shooter. Vi ble veldig fornøyd. Og jeg håper jeg kunne vise litt fra de, men jeg kan jo egentlig ikke det. Deadline er 14. og vi kan liksom ikke vise så mye før da. Men vi er i hvert fall ferdig, så nå holder jeg på å redigere vloggen som dere ser på nå. Så mandag 14. desember smelter det, og kort fortalt så tror vi det her. Jeg vet ikke hvor mye han vil om å prate om det her, men holy moly, det her blir fett. Det er bare å være klar. Ha det! Så denne vloggen ble vi enige om at temaet skulle være hvem vil du bli husket som? Og det temaet vi setter ganske høyt, for at det er det som avgjør hva du gjør og hvor mye du gjør ut av ting, liksom. Selve målet er jo ikke å bli husket for noen du ikke er. Derfor legger jeg personlig veldig mye vekt på bare vær den du er. Det er godt nok, liksom. For man må jo kunne være en person man kan forsvare at man er. Og jeg vil jo ikke bli husket som noe jeg ikke selv synes jeg er. Det blir jo helt feil. Så det er derfor det er viktig å være deg selv i alle settinger. Og for det er godt nok. Det er alltid godt nok å være seg selv. Så mye oppfordring med denne vloggen er egentlig bare å være deg selv. Ikke tenk så mye på hva andre synes å tenke. Bare gjør det som føles riktig for deg. Vær deg selv. Så går alt bare bra til slutt. Så vil jeg bare si tusen takk for at dere så på. Vi synes det er veldig gøy, det her prosjektet. Å kunne gi noe tilbake, eller i hvert fall føle at vi prøver å gi noe tilbake. Men vi har fått veldig gode tilbakemeldinger, så vi blir å fortsette. Jeg vet ikke helt hvordan det blir inn mot jul, for det er så travelt nå. Vi har 10 filmer som skal leveres i desember. Så det er mye å gjøre. Så da var det litt kjipt at jeg allerede har hatt denne praten. Men den er en ketchupflekk på kinnet. Så jeg måtte ta den på nytt. Veldig, veldig artig. Så nei, men takk for at dere så på. Så ses vi i neste uke. Peace!